ikke det rom for det i våre liksom sensitive dager, men dog. Men jeg har en liksom tanke om det, det når vi har vært inn masse innom Nassim Taleb, og han har en veldig bra tekst som utenfor bøkene faktisk, tror jeg. Som jo den her, han skriver på medium.com om det mest intolerante vinner alltid. Og det her jo skandinavere, både er veldig konfliktsky også, men vi veldig, veldig tolerante. For alt av, skal vi si, nye impulser, spesielt på sosialt, på humaniora-nivå, så vi jo ganske tolerante, selv om på en måte vi kanskje ikke, vi kanskje liksom har en del sånn fremmed frykt, altså vi ikke så glad i endringer, men vi veldig tolerante. Mm, og det her går jo også på religionen også, sånn type at det mest intolerante religionen av det andre, må jo være islam. Men en annen type intolerant religion jo også sånn type, eller sånn, som da ikke tolererer endringer i religionen, jo som ortodoks kristendom, eller vi har snakket om det, ortodoxe jøder også, som står veldig knallhardt på gamle tradisjoner og ideer, og dogmer, og de religionene, de vokser jo. Det er Israel, ikke sant? Ja, ortodoxe kristne vokser jo, liksom, på en måte, mens katolisismen og protestantismen, det er, svekkes jo sagt med sikkert, men det et eller annet med denne ideen til Taleb, da, det mest intolerante vinner, jo, også helt ned på pianøttnivå, som hvis det en som er allergisk for pianøtter på flyet, så får ingen spise pianøtter. Så det liksom det den intolerante minoritet vinner alltid over den tolerante majoriteten. Ja, jeg har lest den artiklen og synes den interessant, og jeg ikke sikker på om de alltid vinner. Jeg tror du kan argumentere for at det ikke et tilfelle, men jeg synes han argumenterer godt for det, og jeg ser poenget hans. Han bruker jo mye Midtøsten som eksempel, for han jo selvfølgelig han jo derfra. Ja. Så han kan jo det, og dette skapte jo en del furore, fordi han Taleb inntok jo en slags sånn støtte han ute til Bashar al-Assad og sånn, det regime der, tror jeg. Fordi de var sekulære. For han hatet jo den der wahhabist ekstremismen til liksom en del sånn al-Qaida IS-grupper i Syria. Og gikk ganske langt i at de som bekjempet dem, for det var jo sånn ja, det var Bashar al-Assad og sånn, det er ganske nådeløs og kjip kar liksom. Det må jeg lov å si. Så han hadde en del greier på det, men til det med intoleranse og sånn, jeg tror du har helt rett. Jeg tror du nailer egentlig essensen i det å si at Norge er litt sånn engstelig for endringer og sånn, men og kanskje litt sånn, det ikke så lett å bli helt norsk. Da må du på en måte, da må du bli ordentlig norsk. Da må du sånn, ta en Abid Raja liksom, gå Birkebeineren og holde på sånn. Men samtidig, det en slags sånn toleranse. Mens det du ser veldig i, for eksempel i Frankrike, altså, der de så harde med de der grupperne. Altså sånn, du vet jo at da det var, for 3 år siden, så ble jo en sånn fransk lærer halssugt, helt grotesk greie. Ja. Samuel Paty. Og da var altså den franske innenriksministeren, da var han så forbanna. Og ikke bare en ting, var sånn ekstremistmoskéer og sånn, men du vet hva de oppløste da? Det var en sånn fransk organisasjon som jobbet sånn fransk senter mot islamofobi, som var en sånn der NGO, og bare sånn, vekk! Dere får ikke lov å eksistere mer. Altså sånn, ja, men vi bare mot islamofobi. Nei, dere en gateway-organisasjon som bare under påskudd av det driver med diverse suspekte aktiviteter. Så ble det bare sånn, hele driten ble oppløst, liksom. Og sånn har de holdt på hele veien. Jeg har snakket med terrorforskere, som kan Frankrike godt, som sier at sånn, som ser det utenfra også, som sier at sånn, det ingen land i Europa som tar så hardt og er så knallharde med militante som dem. Og så vil jo selvfølgelig argumentet til en god nordmann være, ja, men ok, det mer islamistisk terror i Frankrike enn i Norge. Ja, det det. Fordi det som med det, det også et mye større land, og mange historiske og kontekstuelle grunner til at det sånn. Men det også viser, at i den franske muslimske befolkningen, som angivelig teller 5 millioner mennesker, det mange altså, en kjempestor befolkning, så flertallet sannsynligvis mer sekulære enn de i andre europeiske land, målt på en del disse indikatorene vi snakket om, om de gifter seg med andre grupper, og så videre, og så videre. Men det oppstår et mindretall som veldig konservative, for ikke å si fundamentalistisk religiøse. Og de menneskene, kan du argumentere for, vil nok bli mer
radikale av et sånt system som det franske, der de er under så hardt press. Så det der er en vanskelig balansegang. Skal du slå med slegga mot intolerante, eller skal du la de være? Mm. Hvor går grensen? Altså terror er vel en, altså er en ganske åpenbar ting da. Hvor tolerant skal du være for det intolerante? For det går jo til et visst punkt. Nettopp. Så det er jo sånn, vi er jo intolerante for eksempel drap, urettferdighet. Jo, men jeg tror sånn at hvis det er i spørsmålet om militant politisk vold, det pleier å være en sånn grensedragning. I de landene der det oppstår, da er det sånn at da vil myndighetene nesten gjøre hva som helst for å stoppe det. For det er så uakseptabelt i befolkningen. Ja. Altså, hvis du har grupper som går rundt og myrder medborgere i randomly. Altså, det er sånn, all erfaring, i hvert fall etterkrigstiden, tilsier at land blir helt, de mister, da er det av med handskene. Det kan være Tyskland og Italia på 70-80-tallet. Det kan være Frankrike og England på 2010-tallet. Mm. Da gjør de omtrent hva som helst. Og der har jo Norge vært forskånet, og det er nok, altså, ok, du har Pride-greien og sånn, men det har ikke vært mye islamistisk terror her, og de nettverkene har ikke vært sterke nok til at de har vært sett på å utgjøre en farlig trussel. Man hadde nok den frykten da de der ekstremistmiljøet som oppstod rundt profetens umma og sånn, var der i 2013-2014, men mange av de dro til Syria, og de kommer jo ikke tilbake da. Jeg tror nordmenn og svenske spesielt må jo være sånn europeiske mestre og være tolerante for fremmede kulturer. Hvis de kom innvandrere til Norge og Sverige, så er vi ekstremt tolerante, og vi ønsker veldig at alle skal få dyrke sitt språk og sin kultur på sine premisser. Der er vi som på en måte, den toleransen der er helt enorm i Skandinavia, virker det som da, i forhold til kanskje mange andre land. Ja, det er vanskelig å si, men det er klart at liksom, vi er jo en litt sånn koselig kultur på ett nivå, men samtidig, det er jo ikke en kultur som utlendinger synes er veldig, vi kan mene selv at vi er kjempetolerante, men de opplever ikke alltid det, og det skal vi huske på også. Mm. Og det kan jo være på mange nivåer da, altså alt sånn at man har, alle kulturer, alle land har sine blindsoner som man ikke ser, med mindre man ser det utenfra da. Tror vi romantiserer andres kulturer veldig